Ja, Fredrik, André, det ble ett poeng mot Odd på hjemmebane i dag. Hvordan oppsummerer du denne kampen? Nei, det ble en kjedelig og frustrerende kamp. Vi klarte ikke å bryte gjennom det lave forsvarsspillet der med, så de stengte rommet godt, og vi klarte rett og slett ikke å bryte gjennom. Så ja, veldig frustrerende. Det er rett og slett Odds fortjeneste at det blir ett poeng på de, ikke nødvendigvis at dere gjør en veldig dårlig kamp, eller? Jeg synes de gjør veldig mye rett og gjør det vanskelig for oss, men så klart, her på Aspmyra så ønsker vi alltid å skape mer sjanse enn det vi gjør i dag, og ja, det, jeg føler det, vi kunne gjort en bedre kamp. Vi hadde små detaljer som rett og slett ikke funket i dag, som vi burde ha mer tempo på banen og vært litt mer på i gjenvinninga, for da tror jeg vi kunne fått mye mer sjanse. Ja, du var langt nede etter kampen mot Odd i Skien. Ikke så veldig mye mer fornøyd i dag heller. Frustrerende lag å møte, eller? Ja, de har gjort noe rett i kampen mot oss. Absolutt. Så ja, vi ønsker jo å spille artig og attraktiv fotball, så det er veldig frustrerende at de klarer å få poeng på ligg, sånn som de gjør. Ja, de har jo 0-5 ganger 2, og så 0-3 på de tre siste, altså 0-13 på de tre siste bortekampene. Er det ekstra bittert da at man ikke lykkes i dag med å bryte ned og få, ja, om man skal si, punktert denne kampen? Ja, altså, vi vet at det er et godt lag, at de gjør det vanskelig for oss, så det tenker jeg egentlig ikke noe på. Det er mer altså, at vi ikke klarer å få våre spill til å sitte. Det er jo der nøkken ligger, og ja, det er det som man kjenner på nå da. Det blir vel neppe noe særlig mye enklere når man skal ut i Europa Conference League om noen dager her, men du er forberedt på å heve nivå inn mot den kampen? Absolutt. Jeg tror vi alle er utrolig gira på å slå rett tilbake. For som jeg sa forrige gang, det er ikke artig å, når ting sanger. Det ønsker vi å få bort med en gang. Inn og tørk deg. Snakk.